bort til deg, og så rygger jeg, så svingte jeg feil vei. Fucking hell! Sånn. All right. Så tog den bilen ut forbi. Er det bilen du skal ta? Kører du? Nei. Sitte på. Let's go. Er det samme mission som i closed? Ups. Ja, dette er det første missionen sammen. Litt ringlet kontrollen. Ja, når du kjører bil, synes jeg også, det er liksom... Han var så voldsom på... Du bare er litt borti, så bare whoop! Mhm. Det går fint, så det er inget. Tror du kan stille på det, men jeg har ikke gjort det. Nei, jeg synes at når du kjører bil, så er han litt sånn... Hva? Mhm. Jeg tror det går fort. Aaaaaah! Ups. Helvete, da så han sladda. Oi, unnskyld. Jævlig som skal hoste, altså. Hals. Det er helt jævlig. Ja, nå, unnskyld, jeg følte som jeg prøvde. Prøvde jeg! Får ikke jeg å merke det mye på mitt her. Du blir ikke bilsjuk, håper jeg. Nei, det var forsøkning i øyne. Det var han der en sørlendingen, eller siddelsen. Det var ikke et party her sist. Hva? Ja. Er det noe å jobbe med? Fokus av Tony. Ah ja, ok. Ikke kompis av dere. En Amiga... Nei, ja. Ja, ok. Det var hyggelig ut ute. Ja, nok er veldig hyggelig. Jump out, bitches! Bitches, det er altså deg og meg. Tog du han? Ups. Yes. Det er bitcher. Skrav lyden der, sånn. That tango's done. For du kan jeg, for jeg har sniper. All clear, all clear. De to andre oppe må vi ta litt i synkronisert, tror jeg. Skal vi se, hvordan var det? Var det pil opp som var sånn... Ja, pil opp er drone, og pil ned er... Enemy activity. Stay sharp. Got eyes on the target. Let's move. Kikkert. Eyes on a small group of tangos. I'm looking at a small group of tangos. Jeg liker det da, det er jo... Jeg føler det her, så dette burde jo vært da forrige spillet, helt på seg. Ja, ja, absolutt. Du har ikke begynt å skyte på det, regning med meg. Nei, jeg markerer det. Er det nummer to jeg skal ta da, eller nummer en? Ta de i den rekkefølgen, ikke det samme meningen. Tar du en med meg toen da? Ja, jeg må komme meg opp. Først skal vi gå. Synchronized shot. Har du han? Ja, en er lengst vekke. Ok, jeg skal sikte meg på to øyne, så... Tre, to... Har du to øyne, så tar... En. En, bang. Du bommer, da. Har du en truffe? Ja, det er en truffe. Var du så snappet, var det så? Yes. Derfor bommer jeg. Er du sikker? Jeg vet ikke så flink jeg heller, men jeg tok han. Nummer tre, klarer du å snipe her? Ja... Hva nei? Nummer fire også. Oi. Det var det, sånn! Enemy down. Ja, det er det verste jeg har vært med på. Den snipingen her gikk helt... Jeg trodde det var han letek.
Ja, nei, det var, ja. Jeg pleier å være stødig på sniperen, men det var gitt. Oi, shit! Det var fjerde mann her også. Ja. Jeg legger vekt på hva. Clear. How you guys holding on? I kind of got all excited there. Okay, let's drone it. Jeg jobber meg bak helse meg da, mens du droner. Okay. Bygningen må være litt forsiktig, jeg vet ikke der han er duden er. Vi skal redde her. Jo, han er rundt med teltet der og vasa. En annen plass. Jeg skal gå bakom her, jeg skal sende opp dronen min på andre siden her. Nå skal vi se. Skal vi? Hvor trekker vi det på en jævla drone? Ja, du kan oppgradere den. Så du får jævlig rekkevidde på den. Ja, men dette er jo 2017. Utlevert bare sånne kjipe droner først, da. Oi, jeg fant en med et eller annet her. Supplies. Kult. Kontrollene på personene var i hvert fall veldig gode. Bilkjøringen var ikke så gærent. Nei, ja, bilkjøring er dritt. Men det er ofte... Jeg måtte bare bli, sånn. Være forsiktig med stikkord, liksom. Så gikk det her, ja, egentlig ganske greit. Sikkert han også. Men hvor var han snotten da? Har du tok av han, du? Nei. Oi, nå er det noen som ser deg i hvert fall. Ja, faen, jeg... Her, det er faen noen biler! I helsike! Au! Oi! De har funnet droner, tror jeg. Fucking hell, sa de bare kjøre innom dem. De fant droner. Det er fordi jeg ikke helt rapet runk. They found the drone, man. Au! Hæ? Bak oss? Fuck! Da må jeg truffe deg. Han er en langt bort, og så skjøyte gjennom alt her. Han skjøyte gjennom hele murier her, han. Vi tar to av de nå. Ja, jeg har tatt de på nedsiden. Ok. Skal det være en inn i bunkersen der, vet jeg. Wow. Nå er jeg midt i området. Her er han. Bare pass på at du ikke dreper han. Nei, da, jeg holder på. Det er langt spørsmål, jeg holder på deg. Jeg har jo markert som et target. That's what this is about? Sjefen, tenkte jeg. Ser du på streamen og... Then you can see what we do to people who fuck with us. People like you. Nei, jeg kjenner bare igjen... ...givelsen. We need to get this done in a hurry. Amaru's an old man. He's not gonna last down in the court. Shit, if they've been working on him for a while, there's a good chance he's already dead. Både du og... Hæ? Du har stoppet liksom? Hva gjør du også, da? Ja. We can't afford to take any chances. There's too much riding on this. Ha? Let's move. Da er jo tett. Ja, det burde jo ikke være. Er det noen vi skal... finne oss et helikopter, hva tror du? Ja. Da er en bil her borte, da. Ja, vent da litt. Ja, jeg venter ikke. Det er noen papir også her oppe. Skal vi ha noe å si?
dokument. Dokument? Ja, en CD-rom her oppe i stolen, hva da? Ja, hun kan ta med det, hvis det er polished. She lived with her family on an olive farm near Yuma, Arizona, on the Mexican side of the border. The family, this farm, they had not been paying their taxes to the cartel, so we were sent to kill them. A todos. There were only six of us, the family and the workers. They were too afraid to fight back anyway. The girl with the golden eyes. She was my all right, let's do this. I killed her first because she looked at me with those beautiful eyes. Wow. As her body crumbled to the floor, she did not close her eyes. I just saw that. Yeah, we will join you, faktisk. Bare være litt lett på. Hva for meg blir det? Hola. Mi nombre es Rudolfo El Genio. Many of you know me, and I am proud to call many of you mis amigos. Some of you close to me. I don't know what it means, but the cartel. Concerns that I know you all share. I respect the Earth, the West, and Pachamama as much as the rest of you. I have my entire life. I have taught this respect for Pachamama to my children. And I will teach it to their children. Pachamama must keep in balance the harmony with the cosmos. And that is why I am happy that our country is worth Santa Blanca. This is what we say in the secular. Totally agree, man. This Mexican organization, this Latin... I think that guy El Cardenal actually believes his own bullshit about the cartel. Why not? Because they torture and kill innocent people almost every damn day. How the hell do you do that with a straight face? Because they... I just thought it was a little... Litt overfølsom, kanskje. Ja, men det går sikkert an å stille på, for du tror du kan stille på person og fly og kjøretøy. At du kan stille forskjellig på dem. Wow! Det er masse soldater her, men vi må være litt forsiktige her på. Hoy algo especial, DJ Perico, on the phone right now with the beauty of beauties herself, the elegant, la más guapa. Ok. Det var naturlig, skulle knuste vinduet og få gå ut av bilen da. Fire stykk, fem stykk, seks. Åh, masse her. Skal være enda mer. Jeg vet ikke om jeg klarer å fly langt nok. Det var der en, i hvert fall. Wow! Det var rett før han oppdaget dronen min. Ja, jeg tror jeg har mest... Tror jeg har tatt neste part, men det er kanskje en til. Ok. Så... Må prøve å snipe noen som er vekk fra de andre, da. Ikke oppdage dem. Jeg kryper meg nærmere her nå. Ja, jeg gjør det. Jeg skal vi se. Creeping. Creeping around. Sånt. Han bak der tror ikke de kan se seg da. Vi kan ha vist han så langt der borte nå. Nei, nå går han bakom der. Jeg har to, ok, de er jo ganske tette. Vet ikke hva som er... Han tok jo han helt ut med veien der. Han kan vi ikke se. Tror jeg har han her fri nå. Ja, han kan du ta, ja. Han kan ikke jeg se, for han er bakom noe. Ja. You skill point. Jeg tror han var trygge bak der. Nå er alle rundt huset. Jeg tok en som gikk for seg selv. Skal vi se nå om jeg...
Okay. Oi, det er en fintlig bil i nærheten av deg, sier jeg. På veien. Ja, jeg tror han kjører videre. Nei, han kjører videre. Okay. Kjører videre. We're good, she says. Says, ja, said. Han bort med helikopter da, er det noen som kan se han? Ser du det? Tror ikke da. Det kommer den ammo-bærer som jeg kan ta. Target is down. Da ligger han. Ja, han som kommer der mot deg nå, han må du ta. He's down. Da er det 1-2 igjen da, eller noe sånt. En inn i huset, ja. Tror han kommer ut da. Ja, det er en langt bak her. Nei. En, ja, det er han langt bak, så jeg trodde det kom ut. Oi, nå oppdager han noe. Ja. Skal jeg forte meg bort og ta han? Ja, jeg gjør det. Jeg har øyne på en våpenskase. Tok han. Jeg håper det var fort nok. Har vi lansk opp? Ja, jeg har tatt. Jeg ser ikke meg i hvert fall. Jeg tok han inne i hvert fall. Altså, så... Nei, jeg ser en til her. Ute med helikopter, men jeg synes jeg så en der. Det er ikke bare meg, du så. Jeg er på vei. There is people in the area. Ok, jeg har funnet... Nei, ok, det var bare en beistand der. Da tror jeg vi har klæret. Nice. Han må her ute. Sånn. Come with me, mister. Come on, we're getting you out of here. Come on, I'm taking it for him. Come on. Hey, fam. Let's go, I'm waiting. Just stop, fam. Don't sweat it, guys. My cousin's a night stalker. Får han hoppe inn i mens du hopper inn i? Ja. Jeg skulle hoppe opp om vår, og fikk jeg stopp i stedet for. Oi. Hva som skjer? Det flyr av seg selv etter helikopteret, jo. Ja, nei, jeg får ikke... Der. Vi må se. Nå står han der og kikker. Ja, nå er han bort. Gå da, nå satt han. Go! Kan jeg skyte fra helikopteret? Ja da. Hvor sier jeg da? L2 tror jeg noe sånt, for at du lender deg ut, tror du ikke det? Ja, det er bilen, jeg gjorde ikke det her. Nei. Jeg kommer kanskje an på hva type helikopter det er. Ja. I hvert fall skyter jeg når du sitter på utsiden, altså han sitter da når du skyter. Ja. Der har jeg såttet, men jeg har såttet på meg inn, så jeg spilte den her. Opp. Nei, ikke mer! Opp, sa jeg! Opp! Hæ? Fy faen! Helikopter er helt støtig! Jeg trodde jeg hadde kontroll på deg, men det hadde jeg ikke. We were supposed to die there. Ok. Du er med på partychatten på streamen. Tilfellet du vet av. Wow! Alright! Awesome skills, man! Bare flaks, tror jeg. De ikke krasjer. Det var et par landing. I don't think it's recruited many Bolivians who weren't forced into joining. Still turning a blind eye ain't the same thing as joining the rebels. Hva er det?
komme her og ekstrakte han fyren for å gjøre noe mer. Ja, nei, jeg bytte CT i stedet for å hoppe ut, så det var... Gå på døra, trykk på døra. Are you hurt? Santa Blanca is not the most gracious of hosts. Ba ba ba. Mission complete. Heads up. Bowman's file on Yuri and Polito is coming through. There's a sniper til deg her. Jeg liker å være sniper, jeg. Eller jeg her. That's the rundown on Yuri and Polito. They're a key part of Santa Blanca's security operation. Remember to check out Bowman's briefing on their command. Eller du trenger ta med deg, eller bare... Ja, jeg har masse skill points, jeg. Oh, range. Yes. Edit. Wow, great video. Great. Pain, den trenger jeg sikkert stamina. Nei, den har jeg ikke mer for sånn. Se, hva er det vi skal next da? Rebels. Ja, jeg kan snappe her som våpen nummer 2, men tenker vi om. Ja, du kan bruke en det jeg har, så jeg bringer med det vanlige til vanlige, altså. Greit å ha sniperen liggende bak. Hiver han frem. Hiver han frem. Sånn. Nomad, I've got Pacatori on the line. Sounds like he needs our help. Put him through. Hola, compadre. I have a problem in Itaqua, and Bowman says you may be able to help. My people need help. There have been many losses to the cartel, and the horrors inflicted by Yuri Polito have broken their spirit. Yeah. The fires of revolution have almost gone out. Spare me the rhetoric, Qatari. And it's better, that's what I'm saying on PS3. There's a supply convoy passing through the province soon. Capturing it would give my people much needed supplies and morale. Can you do this? Consider it done. Du efter bara gå tillbaka till den där uskyldiga PS3 alla. Qatari needs this convoy, we're gonna give it to him. The more he depends on us to get it done, the more we can get out of him in return. So I'll bring him to Yuri and Polito's torture anyway. Okay. Og Slayer, blant annet. Ja. Anbefales, for det sterkeste. Jeg har jo kjøpt det til en tidligere tilbud, men jeg har ikke startet det. For jeg hørte det var så jævla dårlig. Ja, det er jo et lagt tenkt. Men det er veldig lett platt, sier de. Ja. Bare se på en trophy guide før du begynner. Slipp å spille en eller to ganger. Ja. Ok, ok. Ah, ikke to fulle playthroughs, men et par missables i løpet av... Jeg begynner uten, ja, ok. Så du har ikke lyst til å spille mer en gang? Mer enn du må, nei. Merker jeg hvor skal du best, altså? Nei, faen, tenkte jeg det kommer automatisk, jeg. Nei, jeg skal bare ta random mission. Eller new. Ja, enten kan vi bare ta en mission, eller så kan vi bare merke en plass på kartet som et spørsmålstein, eller utropstein, eller et eller annet. Så du vil utforske, eller så trykker vi jo bare trekant, og så... Ta med Rebellion Rising, for eksempel. Den er jo dritlangt vekk, da. Pacatari's rebel movement is on the verge of defeat. If we help him turn things around, we'll be able to count on the support in the future. Åh, jeg ser kartet blitt mer, ja. Da åpner en del til. Ja, nå får vi øve oss litt på... Ta øvelse kjøre.
Krosseren er helt vild. Ah, nice! Shit, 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 shit! Det er ikke bra. Og den har jeg døde med når jeg snakket med den tidligere. Nei, det er ikke så langt da. Det er fi. Ja. Du bare kjør, så skyter det oss ikke. Ja, det er det. Du finner masse fi og småleirer og drittelort, og du bare peiser rundt sånn som dette. Oi! Oi! Sorry! No problem, man! Kina på et hjul. Det er sikkert her. Det er en by med masse folk. Er det der man skal ha nei? Nei, det skal videre. Ja, den har jeg tatt ut, så er det masse folk, det er en eller annen fanger inn i det ene plass. Jeg tror du må hente info i en annen plass. Upps. Ok. Nei, samme bilen to ganger, så jeg klarer ikke å krasje en. Tre ganger. Ah, rett i fjellveggen! Oi, det var jo fin der også. Det er deilig på den krosseren. Jo, ja. Men jeg synes det er hjul og så litt... ned. Ja. Ned her. Der da, skal man se om det er samme. Nei, det var senere, eller? Ja, det kan gå til, da. Eller er det... Hag konvoi? What? Så, hvor går du gå ned? Jeg har en Sicario over her. By the camp entrance. Ja. Ah, jævla vanskelig plass for der som jeg kommer. Ja. Prøver å gå rundt helt andre veien. Det er bare en inngang da. Oi, feil knapp. Ja. Jeg har bare klart å finne en våpendesperat. Ah, der, en til. To stykk. En ut forbi her. På min sida, med inngangen. Ja, det var første jeg... Men jeg tror ikke jeg kan skyte den, for da ser, nei, da ser jeg den andre. Jeg tror jeg kan ikke skyte den. Nå kommer jeg inntil ut her nå. Nei, nå går han inn igjen. Og han andre kom ut. Her kan vi ta. Hei. Hva? Ja, du må jo være mer finere enn bare de to. Oi, nå kom han. Her, steg. Ja, det kom to stykker, så jeg måtte bare fyre løs. Det der er en sivil. Der er det en oppe på terrassen, i hvert fall. Ja. Vi må se. Tango down. Den er det.
Ok, nå flyr jeg inn. Kjører bil mot deg. Oi. Åh, han tør meg. Han har kjørt videre. Jeg gjemmer ikke i bilen, jeg. Clear over here. Clear on my side. Tror vi har det opp. Ja, det ser sånn ut. Hva vil vi hacka, da? Killpoint, kan man finne det, eller Rebellion, eller Killpoint? Hva er det? Document mentions an Unidad captain who sent prisoners. Oi, nå kommer det masse sånn blå på kartet. Ja, jeg tok bilder av kartet. Where our lovebirds are, but he's sitting in an Unidad firebase. Så lå jeg her. Ah. Ammo. Vi får også ta en bil videre, da, kanskje. Ja, da. Ta en bil her, de fete. All right, I'll drive. Saus. Sikker i susu. Que onda, banda? DJ Perico whispering sweet nothings in your ear. We're just taking a break in our own... Oi, hva fikk tak her? Uff, uff, uff. Jeg var litt tenkere, og jeg har dukket også. Jeg tåler litt mye i denne bilen her. Digger den, jeg. Det er over en jævlig med fi her nå, hva som skjer der. Er det der nede det flyet, eller ja? Der man skal lande med det flyet, det kanskje, ja. Å stjela fly, landa med det er jo et helvete uten superstykke. Ja, fly har ikke prøvd, jeg har ikke prøvd helikopter. Ja, fly er jo mye lettere å fly, men å lande. Ja, men når jeg ser hvordan du kjører bil, så er jeg med på at du synes flyning er vanskelig. Ja, det var der man nettopp var da, ja. Det er ikke der man skal. Jeg står og ser sidelig, tenker jeg, i stedet på. Wow, opp her må jeg skal. Pløyen er folk, vet du. Hva ser du kjøre? Du blir jo drept. Ok, jeg hopper ut. Det gjorde jeg også. Hele bilen eksploderer. Oh shit, han var sinte på meg her. Det er hans bil. Hva faen, nå stikker han av. Jeg tok han. Nei, skjøt du han som innlaste bilen? Ja. Jeg skulle ikke skyte ham, men skulle avhøre ham, men han var sammen med det. Ja, jeg tenkte vi bare, tenkte han skulle teke alle forsettingene, vet jeg. Skyte av oss. Jeg er jo amerikaner i spillet, sånn. Ja. Oi, sorry. Nå har jeg fått redde opp. Jeg har litt excited der. Mitt er deilig. Skal vi kjøre traktor? Ja, det er kanskje tryggest. Du kan sitte bak på traktoren, ser du. På den plattingen bak der kan du sitte.
I'm really happy to be here. That's so nice. I don't know. Everybody's still talking about your video from last month. I don't know. I'm really looking for something. I have to say, that was some inspired shit. Ja, det er jo en sånn liten grusvei, en grusvei i Thailand, altså. Ingenting mistenkt med to uniformerte kvinnfolk og våpen og faktor. Nei. Nei, nei, nei. Wrote extensively about methods of torture, and as he describes, there is an erotic element to the activity. That's so much. I tried to explore that element for the viewing audience. So, in other words, you're a sick fuck. Du har erfaringen fra med far min som jeg vet av. Kan vi ikke bare pace her etter... nei, eller... Mister hem. Må jo traktor, må jo kunne kjøre rett over, vel? Ikke det? Oh. Come on. Ja da, kjøre traktor. Oi, hvorfor senere liker han ikke? Faen, det er den kameravinkelen du skal vinkel i hytter der her nå. Men kjører rundt, du har kjørt sammen i hytter der. Hvorfor skal vi bort gjennom der? Beveger den der med steg den vi skal ha tak i, eller? Tag the con... Stopp the konvoi, ja. Det er jo en konvoi, for faen. Vi skulle stoppe litt i veien med. Denne traktoren. Jeg tror ikke dette har vært utrolig. Det er ikke denne traktoren hvor fort nok det er at vi tar den konvoien, tror du det? Nei, ja, vi tar den ikke. Da går den ned, da. Det går sent, men vi nærmer oss nå. Og vi er klar å skyte, du, når vi... Jeg skulle bytte etter bil, eller? Ja, vi får bare waste det, da. Ja, vi skal ta konvoien. Ja. Stoppe konvoien. Stopp. Stoppe konvoien. Traktor midt i veien. Nå må vel kunne stoppe, vel? Ja, du kunne ikke hatt noe annet enn traktor. Nei, nice, når du sitter sånn da, trekker opp beina. Nei, knapp da. Bom, bom, bom. Tutletur, dette. Jeg lover ikke om du skal klare å stoppe den, eller? Shit, shit, shit. Jeg kan ikke skyte. Oh, den går down. Problemet er at de kjører fortere enn oss, men vi må stjele en bil. Så bare hold utkikk etter bil. Nei, vi kjørte forbi to biler nå. Ah. En bil bak meg er civilist, så... Kanskje vi må stjele hans bil? Er han rett bak oss?
let's check the truck for any loot we might need. Get the fuck out. Okay, we're still all right. Whoa! Just there. Just let him run. Tutorial på en konvoj nå, og... Hjelp! Vekk! Kjør, for faen! Ja, det kom sånn tutorial midt i trynet på meg her. Bra, den bilen skal være. Oi. Ja, du krasjer så mye, du fikk så mye sånn her stålstøv i NASA. Vi ruller opp sånn sandstøv her. Gå, pass dere. Jeg går sleng på bilen. Der er han. Wow, han fløy i vei, han. Hvor ser du kjøre? Target down. Ei, faen. Okay. Let's go ahead and loot the truck. Det er bilen her, jeg. Jeg tenkte du kunne... Det er jo hjulvei, men det gikk ikke så bra. Nei, jeg skal ikke se på. Jeg legger en bil, du. Ja, ta deg en bil, du. Ja. Bare stoppe den til den kommer frem. Presser den opp i skogen her, jeg. Yes, nå hopper den ut. Jeg var bare 2 meter ifra det når du kjørte ifra meg. Ikke det, jeg skulle... Ikke inn i bilen, jeg skulle. Combo truck secure. Qatari's people are on the way to come pick up the gear. Fact, this is Nomad. The convoy is secure. Gracias, amigo. My people will make good use of those supplies. My people are searching for La Yuri y El Polito, but in the meantime, there is something else you can do for us. I have prepared a speech for the people of Bolivia. Kjører du bil, eller så springer du? Nei, jeg henter meg i moped nå. Santa Blanca's gonna send troops to shut that down as soon as they hear the transmission. Okay, jeg skjeler en bil av en annen fyr. I need someone dependable to find a radio transmitter and protect it until the broadcast is complete. Okay, Qatari, we'll get it done. Off-road. Hei. Her kommer du jo. Ikke lett å finne disse små veiene i mørk nå. Nei, det var ikke da. I helsikken er det allerede her, jeg hopper ut i. Oi, der er det en mann i hvert fall. Drone is airborne. Target number 2. There. That's our supply chopper. Let's hijack it and bring it to the rebels. I'm sure they'll make good use of it. Ups. Kommer ned igjen når jeg hopper i sidevei. Side. Faen, hva åpner jeg fremme nå da? Han kommer ned igjen og ned igjen, han. Ja, ja. Kommer langt nok ned, så kan vi ta han. Ja, jeg tror vi kan ta han allerede. Vi kan ta han nummer 2 der også. Han som kommer ned nå. Ja, hvis jeg ser han, det var jævla mørkt. Kill. Yeah, nice. Oops. Ah. Nei! Uh-oh.
tog en en deg. Jeg springer opp. Jeg tror at han stiger med helikopter. Nei, nei. Får ikke lov å rømme. Hva faen? Ah, tabbe! Jeg så ikke at de sprang inn der. Jeg trodde det var bare en ene. Ok, det var min feil. Ja, det var fint. Faen, så mange de var. De bare spawnet. Han kom ut av bilen der, tror jeg. Jeg nede. Ja, jeg på vei. Nei. Skal ikke bytte våpen? Så hvor faen ble det våpenet mitt nå da? Dette er jo våpen her. Faen av helvete. Nei! Skulle hjelpe deg å bytte våpenet mitt enn for. Den var da ikke lydhjelper på i hvert fall. Found the location for a cartel network station. Let's deactivate it. That Qatari's got some brass ones, I'll give him that. Get that fire for an inch and take a mile. If he can get us to Yuri and Polito, it's worth it. Let's get it done. Det er litt supply her ennå. Det som ble gjort allerede. Nei, det er ikke det. Ingen. Har du gått og letet etter det jævla våpenet mitt, men finner du faen ikke igjen. Ja. Trekant. Nei, jeg bytta. Altså, jeg tok... når jeg skulle heale deg, så tok jeg bytta våpen med et slag på bakken i stedet for å heale deg. Ah, ok. Jeg skjønner. Men hvor i helvete hun slengte meg? Men hun slengte inn i de kassene, da. Hun glitchet inn i kassene. Request a sub. Ja, men hvis vi er SUE, hvis vi finner det, så kan vi levere den på den grønne bilen der. Hang on, I'll drive. Request a salt, hva... Hva tenkte du på? Nei, jeg bare så på kartet, så den grønne bilen, side mission, vehicles, ja. Drop off. Men du ser det mennesker, nå er jo drit langt vekk. Nei, men... ja, drit langt, drit langt. Pakatari's rebel movement is on the verge of defeat. If we help him turn things around... Du kan jo ta den andre gule, da. Den er jo en del nærmere. Nei, det er jo bare en kilometer. Ok. Men blir sporet av på vei.
Her virker det tryggere å sitte på en lastebil. Det er gøy. Det er jo bedre lys over den her. Ja. Det var sleng. Info over da, på denne huset. Den var ikke med der da. Få stopp her litt. Her kan vi ha oss litt kjappere bil. Ja. Her er sånn info i stedet her. Den var oppe i huset der da. Vi plukker ned da, så her. Jeg tror det går, men her. Oi, nei, det er en fyr her. Ok. Aha, det må vi se, jeg kan avhøre han. Hva vil vi vite? Lukk her, så fly. Ja da. Supply raid position, fant vi nå. Kom opp på kartet. Ja, kanskje jeg kan bytte våpen her. I garasjen. Yes. Nei. Fikk du det? Ja, så må vi være med, kanskje. Han! Kjå da. Skal du kjøre den store kvitte da, sitte på vei? Det er sånn en lille egg. Jeg tar. Ja, skal du ha den. Den må ta den litt litt da. Fett lyset går på inn i kupé-lyset. Er det bra? Det er bra akkurat denne detaljen. Vekten. Oi, fjort. Satan for bort på han. Jeg har jo ikke fart i gang, vet du. Jeg synes jeg har kjørt igjen i 60-70 km i timen, liksom. Til og med opp på taket og bunker. Lilla punkt, hva betyr det? Nei, det er noen givet litt galne, for de bør vi ikke fuck opp. Ok. Nei, vi kan avhøre opp her. Nei, hva faen? Jota, vi er veien på meg på denne måten her. Jeg skal bare... Hvis jeg så... Dig in. The cartel's gonna hit Cahasin. You got any chisme about the cartel or the Sicarios?
The cartel's gonna hit this place hard once that transmission starts. Ting på kartet. Ja. Vi starter da. Vent da litt. Ok. Det kommer jævlig med fiter når du starter den her, hvis det er en sånn generator eller et eller annet sånn piss. Nå må være klar. Masse biler i veien, det er bra. Bare fyr den i gang, du. Hva faen våpen jeg har nå, da? Bytter ikke jeg våpen, da? People of Bolivia, Pueblo, come together and stand up against the cartel's tyranny. Don't let the Santa Blanca monsters take another one of us without repercussions. We have the power to stop them. We are larger in numbers, deeper in faith, stronger. Nei! Åh! Trodde jeg tok de. Det vil si, jeg trodde jeg var trygg. Nei, fitt, jeg går bare skutt. Ja. Nå har du sånn her helse. Nei, sånn det stod liksom helt stille, trikkok, plutselig bare kom det to biler, vapp! Det var sjanseløs. Ja, jeg så jo det. Jeg fikk hei vei i håndgranat på dem, men det var noen som kom bak meg også. Nei, de kommer jævlig med biler der, så har du pakket på den der, altså. Har jeg fått rett våpen nå? Ja, nå har han byttet til rett. Ammo har jeg, yes. Ok. Og sier når du klarer det, så starter jeg igjen. Da starter vi. Den springer feil vei, du. Ja. Ja. Au! Ja faen, er det folk inni huset der, ja? Bak meg inni huset klarte de på meg. Jeg er på vei. Wow, jeg kommer til å knuse deg den lenge før du kommer frem, sikkert. Godt nok bare drept alle. Ok, Mørte. We've got enemy activity nearby. Jo, de stikker av dem.
pingler. De som kjører den bilen der stikker alltid av. I don't know why. Du sa det jo. De pingler. Ja, det er det jeg for. Tøffe bil hadde de, men... Hvordan helst ikke han kom seg inn i det huset her? Clear. How you guys holding up? Han har spawnet inn i det huset da, jo. Han sto inne i hjørnet der, som du står nå. Ok. Han så drepte meg, for jeg sto i døråpningen, da tenkte jeg sko. Sto han faen min, nei, inne i hjørnet der. Da sto han og skjøt meg. Ding, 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 ding. Du får vel prøve å holde huset her, da. Det er ikke det som er best. Jo, jeg tror det. Ikke hvis han spawner rett inn i ryggen min. I ask you, mis hermanos y hermanas, how long must we endure this? How long must we let them take our land? How long must we let them poison our children? How long must we let them destroy our country? That tango's down. This will go on forever, I tell you. Until we take up arms, join forces, and fight. Kom og si en bil som kom bak oss der. Nei! Åh, tabbe. Hvordan hiver du granater forresten? L1. Faen, så mye han tålte, da. Take back our freedoms! Take back nuestra patria! All we need to do is stand up against Santa Blanca and their drugs, their violence, and their blasphemous religion. Then, Bolivia can once again be ours. Frag out. Oh, hey, bak oss, bak oss. Hva er du? Oh, shit. Det er noen bak oss. Ja, jeg... Au! Ja. Yes. That should boost the rebels' morale. Hold on. Ja, seriøst? Mission is complete, og så blir... Hva faen tuller dette? Padre, I may have someone who can give you information on Yuri Alvito. Blir avgjøpet mens jeg går sånn der... Ja, da, de holder på bak her og skyter noe. Ja, men det er liksom... Det er naturlig at vi begynner å snakke med Base før vi har tatt alle fjerne, liksom. My lieutenant is still being kept alive. Probably so he can be killed in an even more painful way. Full support. Understood. We're heading to Colton now. Well done, compadres. My speech was heard all over Bolivia. It is only a matter of time before the people rise up and join our cause. Viva la revolución! Glad we could help. Okay. The bitches strikes back. Those two. Det er jo en låting rett opp forbi også. Helikopter. We will know something soon. In the meantime, my revolutionary brothers in Tapa stand ready to help if you need them. Just call and they will come. I'll keep that in mind. Ja, hvor du der og du. Oh my god, du må redde meg. Det er en bil som kjører rett over meg. Splatt. Roadkill. Vi tar det på puppene nå. Damn, yeah. Awesome. Get the fuck out. Du er så voldig. I got it, I'll drive. Han får ut. Meide meg jo flat, altså.
Oi, sorry. Million killed. Det er ikke trygt å sitte på med meg, altså. Det er sånne galninger der oppe. Jeg er ikke om jeg skal gå til å starte dem. Det er ikke om vi skyter på selv om det går bra. Ok, han skyter på oss. Jeg tror ikke vi skal hente den blå tingen igjen nå, kanskje. Oh shit. Unidad Patrol on alert, ja. Tagligvis. Hvem skal vi fjerde hender da? Det er til den andre, eller? Gula. Den. Eller? Men det er jo en Intel-logo oppi her. Major Internet Sensor Problem. New mission in Kutta. Jeg står i rådnet. Den er helt oppi der da. Ja, jeg står i rådnet. Jeg står i rådnet bare lenge. Ja, men du sniper du, ja. Går det og... Nei, altså, springe. Stå i ro. Skal vi skyte deg? Nei, står helt i ro, jeg. Nei, det er ikke det jeg finner. Han gjemmer seg bak... Ja, dritt jeg bare kjører videre. Han kommer ikke. Ja, men den er jo greie shortcut her, der. Bare... Så er den der på hjulet, så er det alt greit. Den kommer på hjulet når du hoppet ut. Del den bilen med maskingevær. Faen. Stakk han av den. Helvete. Du er så flink! Jeg skulle ha en ny uskadet bil, og så bare BAM! You mofo. Det er vennene våre, er det. Sånn. Hvorfor kan ikke jeg stjela denne bilen? Det er på vårt lag. Ja. Derfor, ja. Jeg ville ha denne, jeg må maskinjøre på den. Ja, vi kan kalle inn hjelp nå for deg. Ja, sånn ja, ja. Santa Blanca knows that we can create the world that we all wish to live in. Giving works, and Santa Blanca gives to Bolivia. Boom! Opp du den bilen. Fuck off, bitches! Hei, ja, seriøst, den bulkemotoren, altså, den... tror de skal flikke litt på. Ja, ikke helt... Bilen er jo totalvåk, bare du ser på, litt stygt på den. Hæ, var den kul? Ja,
but... Tango down. Drive by. Ja, du tok en til meg. Ja. Kikling er nitt. Oi, det var ikke så kult. Er bilen der føyk, jo. Du burde vært drept. Du burde vært delt i toget på den der. Ja. Jeg håper ikke. The shit that could go down when you don't put your weapon on safe is a hell of a lot worse than the gingivitis you get from not flossing. I mean, you don't want to be the ass like that if you shoot your homie in the leg or something. Or imagine being the motherfucker who gives away his position when hunting down some rebels. Do not be that guy. Practice safe handling of firearms. Without a question. Oi. For å være høglytt, så er du veldig lav, Rune. Konsentrerer meg. Veldig lav til å være 1,97, synes jeg. Skal du spille nå? Ja, alt under 1,90 teller ikke, så... Ja. Men nå leker jeg pusekatt. Pusekatt? Ja. Det er bare her i rundt i hus. Og er det katt? Ja. Herregud, har du også? Jeg trodde det var sånn bare Tony jeg i hele verden som hadde kjøpt det. Nei, det er for gøy. Vi snakker om katt. Sønnen min skremte oss skikkelig i forgårs. Ok. Strømmen gikk plutselig. Ja. Og så hørte vi noe hyling da. Da var jo han. Så bare, hva faen liksom. Så jeg trodde han hadde fått støt. Han hadde lekt noen nøkler som han hadde stappet oppi. Men jeg skjønte ikke hvordan han hadde fått støt, for at de var jo alt for små til å få plass. Eller til å komme til. Det er strømførende en del. Ja. Og da så skjedde det at han hadde på seg såle, vet du. Så han hadde jo ladet seg opp. Så han kom bort til den jordringssaken og sluttet jordfølbryteren. Han fikk seg sånn statisk støt. Ja. Men det var jo skremt deg litt sånn, bare i helvete, liksom, hatt. Ja. Jeg har en annen Faen, hvor mange er det? Target, ja. That's 15 tangos. Marvel... Hæ? Helge. Ok. Vi får bevege oss opp. Ja da, så setter jeg hver en. Target eliminated. Trein oppå da, pass til han ikke ser det. Bak huset. Ja. Hva? Hva er det går inn? Ja, han skal være greier å ta. Her da, han kommer her, han sikkert. Da, ja. Så jeg tog på veien. Skal vi ta hver sin? Ja. Jeg tar han lengst vekk fra deg, kanskje du ser? Ja, jeg tar han til venstre. Har jeg noe bytt på seg? Hei, hva er det nå? Lutter de på seg nå?
Ja, nå... Ja, men jeg tar fortsatt her til venstre. Ja, vent litt. Så bare ta inn bak, da. Du tar fortsatt til venstre. Ja, jeg... tenkte vi skulle skyte samtidig, men... Ja da, jeg trodde jeg kunne ta begge to poeng nå. Ja, nå ble jeg oppdaget. Det er ikke det. Hvorfor kan du skyte begge på en gang? Det kunne jeg ikke. Skulle jeg ikke gjøre noe. Jeg er på linje med hovedet, sa du. Ja, jeg skjønner. Faen. Vi treffer. Ta den opp en... Shit! Hitta på deg, du. Gå litt steg. Holder deg i natt, du, så skal jeg... Da så snikker jeg meg litt rundt. Ja, Faen! Jeg kan akkurat rundt hjørnet, da. Oi, satan for fappa han, da. Ja, da... Det går å merke. Shit. Det kommer en overvente for deg. Frag out. Overvente. Der også kommer det inn. Sånn, jeg har gjemningen i huset. Oh my god, meg de er derpå. Hallo. Nå se, nå tror jeg du minker. Det er en i hvert fall som har markert oppi der. Hvor var du ute der oppe? Ja, jeg... Jeg skal bare gjemme meg bakom nå. Nei, faen! Det kommer noe mer folk. Ja, jeg... I took him down, man. Ja, det var ingen ute, men det kan godt være til det inne i bygningen eller noe. Ja, det var det på den inne. Det var en ut forbi. Jeg er inne med dronen en gang. Da var han som var fengslet. Inn. Der var du. Gringos. You okay, hermano? What do you want from me? Yuri and Polito, the fuckers who tortured you. We're here to make them pay for what they did, but we need to know where they took you. We didn't travel anymore. I remembered that much, and it was quiet. Out in the country somewhere. There was a smell, like old animal skins. That's all I know.
smell like an old animal skin. It's all right. At least we know they're close by. Gracias. Our target hopped into a vehicle. Men liksom helt over der nå. Hjelp. Plutselig var vi her. Det er sniper på toppen av bygningen, ja. Ja, der oppe, ja. Oi, han blir angrepet. Vi kan jo skyte gjennom taket herfra. Oh my god. Han har vel kålen folk, han vet. Ah, nice. Det sprengte av bilen. Jeg tar han nå. Hey! Sorry. Kjemmer flere. Åh, så fin da. Kjør legg. Tatt leggen. Enemy down. Oh shit, da folk der. Nei, han så ikke jeg. Fuck. Jeg kommer. Nei, jeg så ikke han, vet du. Faen, jeg var så konsentrert når jeg gikk inn og kjøpte de der nede. Plaffet meg i ryggen, nede på siden. Nå tar jeg de rom på. Oh yeah. That's my ass. I almost come, father. Trenger ammo, jeg. Ja, men det er oppe i huset her oppe, ja. Faen, kom jeg derfor, da. Ja, det kommer, men kan du ta oss en bil og så kjøre til neste punkt? Ja, da. Eller kjøre opp til huset. Ja, det er ammo her nede, også. Ja. Ja, selvfølgelig er det der man kan sprunge hele veien rundt. Det må jo si seg selv. Du har ikke stjålet bilen nå. Jo, jeg har bil, jeg. Jeg er bare inn og henter ammo. Oi, kjører vel noen griser, oi. Ut da. Nei, helvete, det var ikke bare at du skulle ta bilen og ødelegge den. Her snudde jeg bilen og alt var fint, så kommer du bare, hei, ragga. Skal du sitte bak, du? Skal du ikke kjøre? Nei, jeg kjører ikke sånne bulkebiler. Oi. Herregud, så nøyaktig du måtte være da.
Nei, det var min skyld, for jeg trykte akkurat C-Change. Jeg hoppte jo. Jeg trodde ikke du bytte, så hoppte jeg. Men faen kommer man til å teste i helgen da, sikkert. Ja. Jeg er med i morgen når jeg finnes det der. Ja. Ja. Må du? Må det? Nei. Må mye blir til meg i hvert fall. Det er ikke mye her. Det virker en som ekstremt upraktisk bil å ha. Nei, altså... Det er jo for lenge siden han, eller? Ja, nei, men... Og til og med Hitler, Hitler Fried Chicken står, så skoleoppsetningen der folk kler seg ut i nazikostymer og greier. Nei, jeg tror ikke det er Thailand. Nei, nei, unnskyld. Det er Filippinene. Hva er forbi du? Det var mission da, så vi tar den. Stopp! Ja, jeg har stoppet. Hopp ut deg. Jeg gjemmer meg her nede. Jeg gjemmer meg bare for muren, skal vi se den ut av dronen. Inni busken, det må være trygt vel. Oi. Du kan, de har faktisk lagt det VR-mode i dette spillet, Ingvar. Hva må du ha da? Ja vel. Virtual Reality Cat. Derfor Tony elsker det spillet. Ikke. Eller det kan hende fordi det er billig platt. Ja, det er vel sikkert ganske enkelt. Ja. Er det helikopter i det stedet? Er det tilbud nå da? Det var på sånne digital discounts. Hva? Nå denne uka. Ja. Ja, da bytter de jo hver uke da, omtrent. Ja, det gjør vi. Jeg så det der med Nero eller et eller annet spillet som de har. Og på tilbud med at det tror jeg er enkelplatt. Jeg har det ikke heller da, men jeg tror det. Nothing ever remains obscure.
Ja, jeg lurer på om det er noe sånt, ja. Jeg tror det er sånt. Skal vi kalle det et morterangrepp? Ja, kanskje det. Jeg har ikke spilt, altså The Bunker. Ja, The Bunker har jeg jo spilt. Det har jeg jo walkthrough også, jeg har spilt igjennom da. Oi, ta ham! Fikk jeg alle trofeerne, så. Jeg sendte det på meg selv, jeg. Jeg tror jeg ville få opp en sånn valg etterpå, men da gjorde jeg ikke. Så jeg motorerte meg selv. Ja, nå stikker de av med det jævla helikopter. Ja, faen! Det var kun min feil. Ja, faen da! Nei, jeg tenkte logisk jeg at du kaller en motorsport, og så velger du target, men nei da. Der ser jeg på en vegg, og så... Sånn er det. Godnatt, godnatt. Vi snakkes. Ja, vi snakkes snart i natt. Ja, godnatt. Hvor skal du hen, du, Pasta? Jeg kommer her med bilen og henter deg. Jeg er bak deg. Ja. Jeg er ikke så rotet mer, det har han stukket av han. Ja, jeg tenkte jeg skulle prøve det greiene igjen, men... Ta det etterpå. Oi, helvete, Ego, må nesten legge meg. Ja, det er sent. Men vi kan gå og sove. At vi ser, la oss avslutte. Vi vil ikke komme frem der vi skal en gang, så det er kanskje fint sånn sett. Ja, jeg tror det er lurast. Datteren min skal så jævlig tidlig på skolen. Ja, ja, ja. Det er sånt det er, da. Neida, ja, men det var gøy. Nå blir det enda mer spennende, så prøver enda mer folk på en gang. Ja, og så kanskje spille litt taktisk også, og ikke bare ja. Motorere oss selv og sånn. Det var litt sånn rotete. Ja, ikke... Jeg har ikke lært alle kontrollene, nå får jeg skylda på det. Nei, det er...